Vi skal fortsette å prate om aliaser, men først lovte jeg å si noe om aliaser i Gmail. Nå snakker jeg om Gmail fordi det er det produktet jeg bruker, men det finnes tilsvarende for Hotmail, og det finnes sikkert for Yahoo, og sikkert for iCloud også, for jeg aner ikke, men på Gmail så har du det. Og hvorfor skulle du ønske å ha et alias for din på en måte private Gmail-adresse? Jo, en grunn er på grunn av spam. Det er sikkert noen av dere som har vært i en nettbutikk, kjøpt noe, og så plutselig en uke etterpå så begynner det å komme veldig mye nyhetsbrev og sånn. Det er uten at du har huket av, ja, jeg vil gjerne ha nyhetsbrev, men det begynner å komme og fra en masse andre leverandører enn det du noen gang har vært i kontakt med. Det som har skjedd da er at de har solgt e-postadressen din. Det kan man faktisk selge. Man kan skaffe seg en database på en million e-postadresser, så kan man selge det på nettet. Og hvis man har lyst til å beskytte seg mot det, så oppretter man ett alias for hver nettbutikk. Så hvis du er på komplett, så oppretter jeg da adressen min hansfn pluss komplett at gmail.com. Så altså pluss hva som helst. Brukernavnet ditt eller e-postadressen på Gmail pluss hva som helst. Og så kommer det frem til kontoen din. Hva slags nytte har det da? Jo, det har den fine fordelen at du kan sette opp filter i Gmail. At hvis du oppdager da at komplett, det har ikke skjedd med komplett altså, men hvis det skjer med den adressen som brukte komplett, så kan du sette opp et filter at alt det som sendes til den D-aliaset, hansfn pluss komplett, går i søpla. Og det her fungerer overraskende bra. Så egentlig så bør dere gjøre det hver gang dere gir fra dere e-postadressen, så bør dere orke å skrive pluss et eller annet bak. Og hvis dere er veldig lite kreative, så kan dere ta dagens dato eller noe sånt. Det trenger ikke være navnet på tjenesten, men et eller annet sånn så at hvis det etterpå viser seg at den adressen blir solgt, så kan dere sette opp filter og kaste alt som kommer til den adressen. Dette er et skikkelig nerdetips, men veldig, veldig nyttig. Kan vi gjøre det samme i Qmail? Yes, indeed. Så det er det vi skal gjøre nå. Så vi la merke til at hvis jeg prøvde å lage denne adressen tulleliste at lpc160himmelet.no som meg selv, så fikk jeg ikke lov. For at den der mappa hjemmeområdet til aliasbrukeren, det måtte jeg være root eller alias for å redigere. Så hvis jeg vil lage samme type alias, for eksempel hans pluss, ja nå har vi snakket så mye om komplett, så la oss nå ha komplett. Og jeg ser at den der alt-graf-tasten min henger litt. Hvis jeg hadde lyst til å lage den der, så er den adressen der nesten riktig, men i Qmail så må du bytte ut plussen med en minus, eller en bindestrek. Så sånn ser aliasadresser ut. Brukernavnet ditt på maskina, en bindestrek, og så aliaset. Hvordan får du den til å fungere? Du lager selvfølgelig i din egen hjemmemappe akkurat samme type fil som var under aliasbrukeren. Så punktum Qmail, bindestrek, ja, komplett. Det lager du. Og så sier du at den skal gå til hans. That's it. Da har jeg laget meg et alias. Sånn. Så nå har jeg en sånn fil. Hvis jeg skulle lagt flere aliaser, så hadde jeg bare lagt flere og flere sånne filer. Det som er fint med, altså det som er bra med det her, er at det er utrolig fleksibelt. La oss si at jeg har lyst til å ha en mappe hvor all e-posten min havner. La oss kalle det mappa for e-postmappe, bare for å gjøre det helt tydelig at det er en e-postmappe. Og så vil jeg at alt av den e-posten som blir sendt til den der komplette aliaset havner i den mappa. Da kan jeg bestemme det her i stedet for å si at den skal havne til den brukeren. Så sier jeg altså punktum, som da var snart for den mappa jeg står i hjemme-mappa. Og så e-post-mappe, og da skulle vi ha komplett. Så all e-post som blir sendt til det aliaset skal havne i den mappa. Dette må vi bare prøve. Det kan jo nesten få gått til å være sant hvis det går på første forsøk. Så hans, bindestrek, eller minus,
hva dere foretrekker. Komplett LPC 160 himolde.no. Spam! Ikke fra komplett. Greit, det får holde. List. Der dukket den opp. Skal vi ta og bruke mutt til å lese den filen? E-postmappe komplett. Yes! Okay. Det her er, jeg kaller det magi hvis dere vil, eller synes at det er dustete, men det er vel utrolig fleksibelt. Så bare ved å opprette den filen som heter qmail-komplett, så kan jeg styre hvordan den e-postadressen fungerer. Så akkurat nå så sa jeg at all e-post der skal havne rett i den mappa. Og hvis jeg senere oppdager at det her er søppel, så kan jeg styre det rett i en mappa som heter dev0, som er en søppelkasse som aldri blir full. Da havner den i det store intet. Så for hver eneste adresse du vil opprette, så lager du en sånn en. Så det som da, og det her må jeg prøve å si det sånn som dere får det med dere. Nok en gang må dere klare å holde fra hverandre at dere er root. Når dere bruker sudo, så er dere root. Dere har tilgang til systemfilene. Dere kan konfigurere systemaliaser. Dere kan redigere filene for aliasbrukeren. Samtidig så kan dere være dere selv, og da kan dere opprette denne typen aliaser som er knyttet til brukernavnet ditt, men kun til brukernavnet ditt. Så prøv å holde de to tingene fra hverandre. Det samme hadde vi Apache-obliggen, hvor du hadde userdir, som gjorde at du kunne bruke, at hver enkelt bruker kunne ha sitt hjemmeområde. Eller du kunne bruke alias for å la brukeren redigere det, men det var bare root som kunne redigere selve konfigurasjonen. Og vi har det samme i Samba også. Nå håper jeg at dere har holdt på så lenge at dere ser mønstret og klarer å holde to huer i tanke samtidig. Av og til så er dere root, av og til så er dere selv. Det er forvirrende i et kurs å gjøre begge deler, skjønner det, men vi prøver på en måte å illustrere de to konseptene. Så da har vi snakket om aliaser. Og det å opprette sånt alias som vi gjorde nå, QML-komplett, det var ikke veldig vanskelig. Vi så også at vi kan skrive masse adresser nedover her. Per@, jeg gidder ikke skrive, og Paul@. Så vi kunne faktisk laget en e-postliste på den måten der. At vi sier at den adressen der, det som sendes dit, blir videresendt til masse forskjellige brukere. Så jeg skal gjøre det nå, faktisk. Vi skal lage en QML-liste. Per@, så gidder jeg ikke skrive resten, så jeg gjør det samme som i sted. Hans og Paul og så videre. Og så husker dere at hvis man skal være veldig flink, så skal man ha og foran for å si fra at det er en e-postadresse. Så når jeg har laget den filen her, som altså heter, nå er jeg meg selv, legg merke til promptet, hans@lpc, da har jeg laget en liste knyttet til adressen hans, for at det var min bruker, liste@lpc160. Den e-postadressen der har jeg opprettet. Jeg lagde den filen. Automatisk så dukker den adressen der opp. Og hvis noen sender e-post til den, så blir det altså spredt til de tre brukerne. De tre som jeg skrev inn i her. Ja, jeg vet at det mangler noe etter alfakrøllen. Jeg var lat. Per, Hans og Paul sendes det til. Og det er jo typisk funksjonalitet for en e-postliste, er det ikke det? Du sender det til en adresse, og så sprer meldingen seg til potensielt tusenvis av brukere. Da må vi ta en liten test da. Hvorfor er dette en dårlig løsning? Jeg drikker kaffe og dere tenker, og så svarer dere. Bare prøv å forestille dere at dere skal drifte en e-postliste for alle studentene på høyskolen, ca. 2200. Hvorfor er det her ikke? Ja, det er den ene tingen, ikke sant? Du må faktisk sitte der og skrive det inn manuelt. Dritjobb. Ja, det er den ene tingen. Så du vil gjerne at folk skal kunne melde seg på selv, ikke sant? Akkurat sånn som du krysser av på
alle andre plasser, vil ha nyhetsbrev eller du vil følge en gruppe på Facebook. Du vil at folk skal kunne gjøre det, så bra. Hva er den andre tingen da som er et problem? Nei, to ting til. Nå har vi tatt en av tre. Ja, ikke sant? Den kan endre seg. Så det betyr at den kan enten endre seg sånn som den blir videresendt og det skaper problemer, eller den kan faktisk rett og slett forsvinne. Hvis du slutter som student, så forsvinner adressa, og så får du feilmeldinger. Hele haug med feilmeldinger. Hvordan behandler du det da? Skal du sitte og skal han sitte og ta imot feilmeldingen og begynne å slette fra? Altså, det er også tungvint. Så du må ha en mekanisme der. Så nå har vi altså å legge til og behandle eksisterende databaser, slette eller oppdatere adresser. Hva er det siste da som er utrolig upraktisk med det her? Ja, det er ikke så lett å se kanskje. Men det er jo bare én person som kan vedlikeholde det her. Det er den personen som har det her som hjemmeområde. Eller hvis det lå i alias-brukeren sin mappe, så var det bare én som hadde rutetilgang. Så det er på en måte litt knyttet tilbake til det her med å legge til. Hvis du klarer å automatisere det med å legge til adresser, så er det ikke så farlig om det er én person som fysisk har tilgang til å gjøre det. Men det her er, i gamle dager så gjorde man det sånn. Sånn som det her, man hadde sånne filer. Det var en systemadministrator eller listadministrator som satt og vedlikeholdt det. Enten halvautomatisk eller helt manuelt. Og da vet dere også at det er mulighet for brukerfeil og så videre. Så hvordan skal det fungere da? Jo, enten så vil du ha et sånt webgrensesnitt, som vi, noen av dere har vært borte, og det kan du få for det programmet som vi skal snakke om, Easy Mailing List. Eller så har du sånne flotte adresser som du sender til for å melde deg på. Såkalte subscribe-adresser. Så du tar altså listenavnet, bindestrek, subscribe. Alfakrøll-domenenavn. Og så har du skrevet deg på. For å melde deg av da? Jo, da bruker du unsubscribe. For å få hjelp? Ja, da skriver du hjelp. Og så hvis jeg lagde lista mi med Qmail liste, så for å lage subscribe, så måtte jeg lagde den der fila. For å lage unsubscribe-adressen, så måtte jeg gjort sånn. Og så vil jeg kanskje ha en adresse som heter owner, for det skal feile å komme til. Og så vil jeg ha en som heter help ofte. Ok, det her begynner å bli, selv for sånne gamle nerder som meg, så begynner det her å bli mye å gjøre. Derfor så finnes Easy Mailing List, EZMLM. For den gjør alt det der automatisk for oss. Men det er det den gjør, den oppretter sånne filer, og det skal vi se etterpå. Skal vi se, der er vi. Så sånn, jeg sier Easy Mailing List, men sånn skrives det, EZMLM. Den gjør det, den automatiserer listevedlikehold. Og den bygger rett opp på Qmail, som er fantastisk til det her. Og den har bare et lite sett med kommandoer som du bruker. Du bruker en kommando for å lage lista fra opprinnelig, som heter easyml-make. Den har du der. Hvis du har lyst til å legge til folk manuelt, så bruker du den kommandoen. For å liste opp hvem som er på lista, så bruker du den. For å fjerne dem, så sier du unsub, tror jeg. Husker ikke farta. Det finner vi fort ut. Og det fungerer veldig vakkert og fint. Du får den automatikken som du skal. Så det vi har pratet om, det var problemet med vedlikehold av lista, ikke sant? Legge til, slette og at bare én person kunne gjøre det. Men det er en annen ting som er et kjempeproblem. Og jeg skal forklare det, dere skal slippe å bli spurt om det. Men det er hva som skjer hvis det er en adresse som er død. Og som ikke virker lenger. Man har byttet e-postadresse, slettet kontoen sin. Eller det er en e-posttjeneste som blir nedlagt. Det skjer ganske ofte. Eller man har sluttet på arbeidsplassen sin. Og da forsvinner e-postadressen din ganske fort vanligvis. Et halvt år hvis du er heldig. Hvis du er heldig bare noen uker. Så hva skjer da hvis du har en liste med 20 000 adresser? Da er det altså, hvis det er en vanlig listefunksjonalitet, så kan hvem som helst sende en e-post til listeadressa, så blir den spredd ut. Og så kan du tenke deg av de der 20 000 adressene, så er det 1% som er død. Bare sånn tilfeldig valgtall. 1%. Da vil avsender få 200 svar
fra forskjellige e-postservere som går tilbake til han stakkars ene fyren som prøvde å sende melding til e-postlista, som sier at denne adressen finnes ikke, finnes ikke, finnes ikke, finnes ikke, finnes ikke. Det blir jo gæren, ikke sant? Da får du 200 sånne meldinger. Det der fungerer ikke i det hele tatt. Og det var et kjempeproblem før, for du fikk nettopp sånne svar tilbake. Så den første endringen man gjorde, det var at når du sender en e-post til en e-postliste, så er ikke avsenderadressen din lenger, men den endres, altså adressen skrives om til å være eieren av e-postlista. Så når alle feilmeldingene kommer i retur, så havner de hos eieren. De havner ikke hos deg. Så det er den første tingen som skjer. Ok, vi har løst det problemet. Du får ikke 200 irriterende svar tilbake. Ok, så eieren får de her 200 svarene tilbake hvor det står at nei, den her adressen finnes ikke. Og så begynner han, så går han da gjennom de 200 svarene han fikk og begynner å rydde. Det er en manuell jobb, for du må verifisere det, ikke sant? Så kommer du nedover, du har slettet 157, men så kommer du til den 158. og så oppdager du noe rart. Den adressen er jo ikke på e-postlista. Hæ? Hva er det, du var inne på det i sted. Hva er det som har skjedd da? Jo, det er at det er noen som har meldt seg på med en adresse, og så har de satt opp videresending av den adressen til en annen konto, og så har den andre kontoen forsvunnet. Og det her skjer veldig, veldig ofte. Studenter har en tendens til å gjøre det, ikke sant? De går og setter en videresending til et eller annet, og så forsvinner den. Og hva skjer da når e-posten kommer fra lista? Den går altså fra lista til den adressen som er på lista, blir videresendt til den adressen som er død. Den adressen som er død svarer tilbake at den adressen som det ble videresendt til finnes ikke. Så kommer den tilbake. Det er ingen måte å spore den der mellomadressen som var på lista. Du vet ikke. Og da kom det her VERP-konseptet. Variable Envelope Return Path. Det betyr rett og slett at i den her returadressen så står det hvem e-posten ble sendt til. Og det er en utrolig enkel idé, men genial. Så det betyr altså at den her meldingen som da gikk innom en person og havna på en server som vi ikke kjenner til, den blir sendt tilbake til den adressen her, og i adressen så står det kode av hvem meldingen var sendt til. Og når jeg vet det, da kan jeg slette den. Og når det er gjort det sånn som det der, så kan du faktisk automatisere slettingen av. Og det er veldig, veldig bra. Og det der ser vi ikke før vi har installert Easy Mailing List. Så ser dere hvor kult det er. Det er helt banale ideer som fungerer veldig, veldig godt. Så da skal vi installere. Da må jeg bytte hit til root. Og da vet jo dere at, og nå skjønner dere at siden jeg gidder å vise det til dere, så er det noen problemer som kommer nå da. Apt-get install easy mailing list. Oi! Package easy mailing list has no installation candidate. Det betyr at nei, selv med 25 000 pakker eller vann du har i Debian, så finnes ikke den. Det var uflaks. Ok, la oss ta en tur i Aptitude. For jeg vet at vi kan søke litt og sånn. Du kan søke fra kommandolinja også, men det er ikke like vennlig. Her ser dere forresten på Aptitude at det er en U der. Så når du er i Aptitude, så kan du alltid oppdatere indeksen din hvis du vil. Det gjorde jeg akkurat nå. Da laster jeg ned all informasjonen om den her. Og hvis det er en stund siden du har gjort det, så kan det ta litt tid. Det er klart at nå ble jeg veldig utålmodig, men heldigvis var det ferdig der. Ok, la oss finne Easy Mailing List. Nå har den nettopp lastet ned masse, så da bygger den opp en cache som jeg hadde av det her. Flott! Nå vet ikke jeg om den her starter med Easy Mailing List, eller om det er midt inne eller på slutten, så nå bruker jeg ingen av de her regulære tegnene. Jeg bare sier Easy ML. Søk. Ok, jeg fikk jo et treff da. Easy ML. Browse. This is EasyML Browse, a web interface for browsing EasyML IDX. Ok, så det er det de kaller programmet kanskje da. Men det her er i hvert fall, det vi har funnet nå, det er nettopp det her webgrensesnittet for å bruke lista. Men vi skal jo ikke bruke det, vi skal bare holde oss på kommandolinja. Dere må gjerne installere det der hvis dere vil, forresten. Helt i orden. Men vi skal ikke det nå. Da må vi søke videre. Nei. Den der hvite skjermen som du ser flimrer der, det betyr at den ikke fant noe. Nå trykker jeg på next for å finne flere. Og jeg finner ikke den der.
Jeg tror det den, men jeg finner den ikke. Men den finnes jo der sannsynligvis da. Og det her skjer av og til. Og det er fordi at Debian, den er bygd opp sånn at du har det som kalles den stabile utgaven av Debian, eller stable, som er trygg og god, hvor alt er gjennomtestet og alt virker. Men så har du da unstable, som er nye ting, og så har du experimental, som er, ja, dere skjønner at det blir enda mer. Og de tingene finner du vanligvis ikke her. Men du kan sette opp apt-get til å bruke den unstable eller experimental. Men jeg pleier ikke å gjøre det. Jeg pleier å sjekke via et nettsted i stedet for. Så da kan vi gå til en nettleser. Og det har det fine navnet packages.debian.org. Der har jeg vært før. Så hvis du bare skriver det, så blir det videresendt til en side med masse sånn meta-informasjon, hvor det nettopp kommer de her som jeg snakket om, forskjellige utgaver. Ikke sant? Her står det stable, testing, unstable og så videre. Og så må dere bla langt ned før dere kommer til søket. Men der har jeg da et triks, og det står her at hvis du bare husker packages.debian.org, og så det du er ute etter å søke etter, bare skriver det bak, så slipper du å gå gjennom alle den lange siden her. Så la oss prøve det. Packages. ECML. Og nå kunne jeg vært sånn at jeg bare søkte etter ECMLM, men vi har vel allerede fått et hint om at den heter IDX bak også. Ja, men her fikk vi jo exact hit i experimental. Så står det til og med buggy bak, bare for at vi skal være helt klar på det. Så står det easy to use, high speed, mailing list manager for QML. Det høres jo fantastisk ut. Det er faktisk ganske bra. Og så ser dere at det er forskjellige ekstra pakker, men vi nøyer oss med den der. For å installere den, da, så kunne vi enten ha endret i apt-get, og forbedten om å bruke experimental. Grunnen til at jeg ikke gjør det, er at da vil dere kunne fått med masse mye andre ting. Så vi skal lære mer om pakkebehandlere i stedet for hvordan de faktisk fungerer. Så det pakkebehandleren vår vet, det er at den gjør egentlig det jeg gjør nå. Den går inn på den pakka. Vanligvis så gjør den altså for stable. Og så tar han og leser de avhengighetene her. De leser pakkebehandleren automatisk. Jeg bryr meg ikke om det nå. Og så går pakkebehandleren helt nederst her. Dette er selvfølgelig pakka inn i en, ikke som en nettside, men som en kompakt dataformat. Og så finner den fila for det operativsystem, den versjonen av operativsystemet som vi har, eller for å være litt mer presis, den prosessoren vi har. Og dere har prosessorer, hva er det dere har? Nei, gudene vet. Av og til, så hvis du sier uname, den kommandoen uname, eller uname, den forteller hva slags system du kjører. Så kjører du den bare sånn, så sier den at det er Linux. Sier du minus A, så får du mye mer. Da får du at det er en 686, og så står det noen greier der, så forteller at den støtter litt større instruksjonsområde, og så står det bla bla bla, og så står det når den var bygd faktisk. For det her er ikke vi som har bygd den selv, det er noen andre som har bygd den for oss. Og så står det igjen i 686. Det der er prosessoren. Så det her er ikke 64-bit, det her er vanlig 32-bit. Ok, har vi det her? Ser at de første som kommer her, det er de her forskjellige 64-bitene fra AMD. Og så har du en 64-bit der nede, og litt av hvert. Men den her i386, det er den faktisk vi skal ha, selv om det stod 686. Og da kan vi klikke hit. Og da får vi nok en lang liste. Alt det her gjør pakkebehandleren for oss, ok? Den leter gjennom det her. Og det valget av hvor den skal lastes ned fra, det gjorde jeg for dere når jeg installerte operativsystemet. Og da tok jeg selvfølgelig Norge. Så her har du det sortert på Nord-Europa, nei, Nord-Amerika, Sør-Amerika, Europa og så videre. Og der har du lenka. Så hvis dere ser, når jeg holder musa over, så står det her nede den adressa. Så den skal jeg kopiere. Okay. Jeg bare prøver å illustrere hvordan en pakkebehandler fungerer, så bare hold ut.
Alternativet som sagt å redigere hvordan apt-get henter filene sine. For å laste ned en fil fra kommandolinja så er det to kommandoer du bruker. Enten så er det vget, som er veldig standard, og så har du curl, C-U-R-L, curl, som er mye, mye bedre, men som også er mye mer avansert. Så nå sier jeg vget og den adressen som jeg kopierte. Og nå var jeg litt lat, da, så jeg orket ikke flytte meg, så da havna han akkurat i den mappa jeg sto i. Men det har ingenting å si at jeg lastet den der. Jeg skal slette den etterpå uansett. Og nå skal jeg da, i stedet for å bruke apt-get for å installere den der, så skal jeg bruke, jeg kunne brukt det også, skal jeg bruke det programmet som ligger under apt-get noen gang for å illustrere hva apt-get egentlig gjør. Det er en forenkling for all den prosessen vi har gjort, og det siste som skjer, det er at du kjører Debian Package Manager og installerer filer. Hvis dere kjenner igjen den dialogen her, så er det den samme dialogen som dere ser med apt-get når dere har kjørt apt-get install. Og det der tar overraskende nok ganske lang tid, så hver gang jeg gjør det så begynner jeg å lure på om det virker, men det gjør vanligvis det. Og selv om den her da kommer fra Experimental, så fungerer den veldig fint. Ja, ja, ja. Tikk, takk. Mens vi venter på den, så skal jeg fortelle hva vi skal gjøre. Vi skal opprette en sånn e-postliste sentralt, altså en liste som er knyttet til alias-brukeren, og så skal vi opprette en for vår egen bruker. For siden dette bruker den alias-mekanismen, så skal vi klare å få til begge deler. Og dere som ser opptaket, dere hadde muligheten til å spole, men nå var vi ferdig. Og da så dere i forelesningen at den du bruker for å lage en liste, det var altså Easy Mailing List Make. Ja. Ok. Så det er den hjelpen du får hvis du bare sier easyml make dir.localhost. Ok, la oss prøve å få skjønne hva de her tingene er. Så den ene local der, det er lokaldelen av e-postadressen. Host er domenenavnet. Dir, det er rett og slett en mappa hvor du vil at konfigurasjonen til e-postlista di skal ligge, og e-postene som blir sendt, hvis du velger å arkivere de. Og dot, det er den qmail.qmail-fila som bestemmer hvordan denne fungerer. Så la oss prøve nå. Og for moro skyld skal jeg vise at dette funker veldig fint når du ikke står i den samme mappa. Skal vi se, ta bort den der, skal bare rydde her. Ta bort abuse, og ta bort den der. List minus A. Ta en sånn igjen, og så få litt fin nedover. Så ser dere at de her filene her, de har Qmail som gruppe. Så det må vi også kanskje passe på at får da etterpå, vi får se. Men ellers så er det bare å kjøre i gang, og jeg skulle illustrere at jeg trenger ikke stå i mappa, så nå har jeg altså gått til hjemmeområdet til root. Så det første jeg skulle ha, det var hvor det her skulle lagres hen. Og siden det skal være en sentral liste, så er det naturlig å lagre det under aliasbrukeren. Og der er jeg så lite sentral liste, eller global. Nei, kanskje global er bedre. Kortere å skrive. Global, det er mappa. Hva er det som styrer det? Da er det den alias, Qmail. Og da skal den logge, den navnet der, global der, det kunne vært hva som helst. Men jeg liker at det er det samme som den lista vi skal definere. Den heter global. Og hva er e-postadressen? Jo, e-postadressen er global@lpc160himolde.no. Og så husker dere at kommandoen sa at det skulle ikke være en at der, men det skulle være skrevet sånn med mellomrom. Lokaldel av e-postadressen, domenenavnet. Mappa det skal være i,
og konfigurasjonsfiler som styrer det. Og for de av dere som liksom ser at det her er litt gjentagende, så ja, man kunne lagt seg en kommando for å slippe å skrive global, global, global. Og for å gjøre det her litt tydeligere, så sa jeg jo at den der kunne hete hva som helst. Så jeg skal kalle den for list, nei, jeg skal kalle den for konf global, bare for å, så dere skjønner at den trenger ikke være det samme. Ja. Hva skjedde? Jo, da må vi gå til aliasbrukeren og se hvordan det ser ut der nå. Wow! Her har det kommet mye filer plutselig. I sted så var det bare abuse og default og mailer, daemon og postmaster. Men nå ser dere at vi har en hel haug som starter med QML Global. Så du har den som er QML Global, som er selve adressa. Men så har du den her defaulten som tar seg av nesten alt. For det at når du da sender den der subscribe eller unsubscribe, så ser dere her at subscribe er jo ikke her. Da havner den hos default. Men så ser dere også at det er litt grann her sånn, der er owner som jeg snakket om, og så er det litt grann forskjellige andre ting som er satt opp. Okay. Hva er de her tingene? Jo, da må vi faktisk ta en, altså er det bare vanlige tekstfiler, eller er det noe magi her? Og da ser dere at alle de her filene er symbolske lenker til forskjellige ting. Nå ble det jo så trangt her at vi ikke så det en gang. Det var litt kjedelig. Ja. Ja, ikke helt som jeg vil. Det var litt for langt. Sånn da. Der. Jeg ser at de forskjellige filene, at den global, den peker til en fil inni den konfigurasjonsmappa som jeg valgte, som heter editor. Accept default, den heter til moderator. Og så den default går til manager. Så poenget er bare at de her konfigurasjonsfilene, de er lenker til forskjellige skript. Så la oss gå inn i manager først da. La oss gå inn i conf global og se hvordan det ser ut. Sånn. Og by the way, det her er avansert. Det er ingen som forventer at dere skal skjønne hva de her forskjellige filene, hvordan de fungerer, men du kan vite hva de gjør. Så manageren, den er den som tar imot en melding og finner ut hva den skal gjøre. Og du ser at den har 7 linjer, hvor den sender oppgaven videre til de forskjellige andre programmer som faktisk gjør jobben. Og den jobben det kan være her, det kan være å ta imot meldingen og sende videre. Det kan være å ta imot en subscribe-forespørsel, eller en unsubscribe, og så videre, og så videre. Det er ikke så nøye, men det er sånn det er bygd opp. Så magien her ligger i de her forskjellige programmer som sjekker hva som foregår. Men hvordan det er limt sammen, det er rett og slett ved de QML-filene. Så det er, ja, jo, det er litt sånn småfancy, og så er det samtidig utrolig gammeldags. La oss nå se om det fungerer, for det er nå det begynner å bli artig da. Så hva er det vi har gjort? Vi har, hva kalte vi den? Global. LPC 160 himmel.no. Test fra Gmail. Da skriver vi hei igjen. Skal vi bare se om den kommer i retur med en gang. Ja, har vi sagt det? For det første så har ikke lista vår noen medlemmer enda. Det kan vi jo sjekke. Nå skal jeg nok en gang være hjemme på hjemmerådet mitt. Easy mailing list, list. Så hvordan funker den? Da må vi prøve å skjønne hva det her er rare. Den har en mann-side forresten, altså du kan, hvis du skriver mann, så får du opp hele dokumentasjonen. Men noen ganger så er det jo en artig øvelse å se om du skjønner
hva det her betyr. Hva tror dere DIR er? Jo, det står for directory, altså den mappa hvor dere opprinnelig opprettet lista. Og i det tilfellet her så var det alias og conf global. Og det kommer ut ingenting. Og det er jo veldig lett, derfor at vi ikke har lagt til noen. Så nå skal jeg legge til en adresse. Og da kan vi igjen si sånn, hva er det som skal oppgis? Jo, du må angi den mappa til lista, og så rett og slett bare de forskjellige adressene du skal legge til. Flere eller en. Global og ja. Den knappen virker ikke så bra akkurat nå. Jeg legger til bare en adresse. Dette kan du altså gjøre ved å sende en e-post til subscribe-adressen nå, men her prøver vi å legge til, og så er det bare for å sjekke om det funket. Yay! Det gjorde det. Hvis dere har lyst til å finne ut hvordan det der er lagret, så kan dere gå inn i den mappa og se om dere finner denne subscribers-lista inne der. CD subscribers. Og så ligger det en fil der. Nå har jeg gått inn i mappa subscribers, så ligger det en fil som heter D. Jo. Ok. Jo, det er for at domenenavnet var Drupal, ikke sant? Så derfor så har han lyttet det under der, og så kan du gå inn, du kan åpne den filen hvis du vil og se på den. Og der ligger den. Og den der oppdelingen der er noen gang for at det skal være effektivt, ikke sant? Så jo flere dere legger til, jo mer rart finner dere nede der. Det jeg lurte på var jo selvfølgelig om dette virket. Da vil vi se om vi... Ja. Ingen feilmelding, men den havna heller ingen plass. Det er jo ikke så rart, for det var jo ingen på lista. Så her har vi altså en liste som er helt public. Hvem som helst kan sende til den. Det jeg tenkte jeg skulle få til, det var jo en feilmelding. For hvis vi gjør sånn her nå... Ja, nei, den har gjort det rett for oss, sannsynligvis. Men vi kan jo sjekke allikevel. Hvor er loggene til Qmail? Ingen tør å svare. Hvor er logger generelt? Yes, thank you. Så hvor ligger Qmail sine da? Varelog Qmail, ja, ikke sant? Det er et system hele tiden, så hvis du har lært deg en gang at loggfilene ligger i varelog, så vet du hvor alle ligger. Vet du at konfigurasjonen ligger i ETC, så vet du hvor alt ligger. Så jeg maser litt på dere, men det er derfor. Den her, den er ikke alltid så lett å lese, men den har en som heter Current. Ja, skal vi ta Tail? Jeg har sagt det til noen hva den gjør. Den skriver ut slutten av en fil. Og her fikk jeg den feilmeldingen som jeg håpte at jeg fikk. For her står det masse. For her kommer meldingen min. Nå har jeg bare tatt slutten av fila, ok? Hvis vi åpner opp i Vim eller Nano, så får du se hele greia. Men her har vi meldingen fra Hans FN. Så har den selvfølgelig en ID og så videre. Og den prøves da å leveres lokalt til denne e-postadressen. Det var det jeg prøvde å gjøre. Men så står det deferral, altså den avvist. Unable to open Qmail global. Så står det her igjen. Unable to open Qmail global. Access denied. Det var det jeg håpet jeg skulle få da. Dette påpeker også læreboka. Så når dere kjører denne Easy Mailing List Make-kommando, så skal dere egentlig passe på at dere er alias-brukeren. Og da kunne dere, bare for å, skal vi se om vi finner den igjen, easyml-make, der har vi en. Hvis du skulle ha spart alt det styret her, så kunne du ha skrevet sudo eller su, og sagt fra at du skal være user alias, og det hadde gått helt fint. Men det glemmer de fleste. Altså, de glemmer å si fra at når du kjører en easy mail-list-kommando, så skal du være user alias.
alias-brukeren. Så hvordan fikser vi det? Jo, da bruker vi en kommando som noen av dere har vært borti. La oss gå til alias-brukeren. Der har vi alle de her tingene som er eid av root. Da må vi endre eier da. Change owner. Så alias eier de. Alias. Og hvilke skulle det være? Jo, alle de som begynner med Qmail Global. Stjerne. Alle de må vi endre på. Og så må vi faktisk minus R alias på konf-mappa. Og det der kommer noen av dere til å gjøre feil på obliggen, garantert. Så det er mye enklere hvis dere passer på at dere alias-brukeren før dere kjører Easy Mailing List Make. Skal vi prøve en gang til og se hva som skjer? Skal vi skrive ny til global test 2 send. Så tar vi nok en gang tail på var log gmail current. Og da slutten vi fikk nå var litt annerledes enn i stad. To local, og så står det at den er delivered. Success! Yes! Hvis du vil vite mer av hva som skjedde, så må du selvfølgelig åpne den i Vim eller Nano for å se hele slutten. Da kan du bla litt oppover. Så her står det altså fra Hans FN to local global, bla bla bla, det er global, altså den lokale lista global, og så står det at den ta-ta, ble videre sendt til Drupal. Yes! For den lista med innhold bare én adresse, og det var Drupal-adressen. Så her kan du, nå står det riktig nok at den adressen ikke finnes da, for her nede får du beskjed om at den var avvist. Det var rart, jeg trodde jeg hadde en adresse der. Men det er noen som ser noe rart her på den, hva er det her, her? Det første som kommer. Det står en alfakrøll, og så står det 4 millioner, og så står det noe rare hekskoder igjen. Det er faktisk et timestamp i et spesielt format. Og hvis noen lurer på hvorfor, så er det selvfølgelig for at Qmail skal være effektivt. Hvis du har lyst til å faktisk lese hva som står der, så har man et eget program for å konvertere. Det er fantastisk. 64, en local. Hvis du bruker det kommandet der, så får du konvertert timestampen til noe som er lesbart. Så da kan vi, hvis vi for eksempel sier tail på den der var log qmail current, og så sender vi det til den kommandoen. Så den her pipen, det må dere bli litt vant til. Vi tar altså tail av den fila. Det gir oss bare slutten av fila. Så den der kommandoen tail var log qmail gir oss de 10 siste linjene. Du kan bestemme hvor mange linjer det er selv. Den vertikale streken sier send det i linjene, eller outputen derfra, inn i det neste programmet. Og det programmet oversetter det timestampen til noe lesbart. Så nå sto det plutselig dagens dato og klokkeslett med mikrosekunder. Ofte så er ikke de klokkeslettene så veldig viktige, for du ser på det som skjedde på slutten av filen, men hvis du vil lyst til å gå litt tilbake i historikken, så kan det være greit. Da skal jeg gjøre det her fort, en gang for min egen bruker, bare så dere har sett det. Og når jeg gjør det for min egen bruker, så slipper jeg å tenke på det her at jeg må være alias-brukeren, for det her er for min bruker, så da kan jeg bare gjøre det med en gang. Easy Mailing List Make. Og da har jeg lyst til å ha det mappe som heter nå står jeg hjemmemappa mi, så nå kan jeg enten bruke tilde eller punktum. Jeg bruker bare tilde, som er snarveien for min hjemmemappe, og så kaller jeg den bare for e-postliste. Og det skal styres da av Qmail, og så velger jeg også å kalle det for e-postliste. Nei, bare liste. Så adressen blir liste. Og hva blir adressen? Og det er denne biten som er vanskelig, for at det er knyttet til min bruker. Så da må jeg hans, og den aliaset, hans liste, og lpc 160 i molle.no. Så hva har jeg gjort? Jo, jeg har laget en e-postliste som heter hans
liste@lpc160himmelen.no. Ja, for så lagde jeg jo den i sted. La oss bare slette den, for det var den jeg holdt på å tulle med da jeg gjorde det manuelt. Prøv en gang til. Ja, så det her er morsomt. Den der mappa e-postliste, den lagde den forrige kommandoen som feilet. Så må jeg slette den nå. Nå da. Ja, greit. Det er fort gjort å rote. Men nå har jeg altså lagd den der adressen der, og dere kan selv konfigurere den uten å være root. Dere kan legge til folk og så videre. Det som læreboka prater litt om, det er hvordan man kan melde seg på, og hvordan du styrer det. Så la oss gå inn i den mappa her. Og inne her er det en del filer og mapper. Du ser der er subscribers, og så har du en fil som mangler her da. Og det er den som heter public. Hvis du ikke har public, så kan du ikke melde deg på. Nå har jeg... Der ja, ok. Da skal vi prøve å melde oss på da. Yes, la oss prøve det. Så nå skal jeg prøve å melde på... Takk skal dere ha. Prøve å melde på den adressen mi, altså hansfn@gmail. Så da blir det lista heter hansliste@lpc160himmelen.no. Vi burde egentlig ha litt kortere navn på det her lab-serveren. Det har vært utrolig deilig. Mye mindre skriving. For å melde seg på, jeg har sagt det mange ganger, men det er altså noen bindestrek og bare skrive subscribe. Det er sånn det fungerer. Og da kan du egentlig her bare skrive tull. Mange liker å skrive subscribe i emnefeltet også, men det er ikke nødvendig. Du kan ha en, så lenge du har med subscribe i adressen der, så vil den prøve å melde deg på. Sendt. Og så vil vi få et svar etter hvert, som spør om vi er helt sikre på om vi har lyst til å gjøre det her, vanligvis da. Se her, ja. Åh, det er så vakkert. Og da får du denne meldingen her da, og det her er Easy Mailing List-programmet som lager det svaret. Hallo, dette er Easy Mailing List-programmet. Jeg har ansvaret for den lista, hans liste, @lpc160, og jeg jobber for eieren min, ikke sant, hvis du har lyst til å kontakte eieren. For å bekrefte at du vil legge til adressen din, så kan du enten kopiere den linjen der, eller så kan du bare svare på e-posten. Og da ser du allerede her at litt av magien er på plass, at der er det som identifiserer lista, og så er det subscribe, og så er det en, selvfølgelig en hash, og så ser du den adressen som jeg prøvde å legge meg med til, hans FN, men alfakrøllen har byttet med likhetstegn gmail.com. Så her skal vi svare og bli ferdig med det. Ja, vi gidder ikke skrive noe. Og hvis det her gikk som det skulle, så kan vi jo sjekke om vi er på lista. List. Og den mappa, den heter e-postliste, kanskje. Der er jeg. Åh, fantastisk. Så fra e-postklienten så la jeg meg til, og jeg kan verifisere at den er der. Veldig bra. Og som sagt, hvis denne fila public ikke hadde vært der, så hadde du fått feilmelding. Det hadde vært sånn at det er han som eier lista med å gjøre det her manuelt. Det eneste som mangler nå, det er at vi ser verp. Jeg ser at vi er noen minutter over, men vi må se verp i in action. Nå har jeg sikkert fått en e-post som sier fra at du er velkommen nå. Tusen takk. Ja, flott. Så må vi prøve å se om det funker. Så da skal jeg bare sende en herfra. Hvis jeg hadde sendt den fra Gmail, så ville Gmail skjult den, fordi at jeg sendte den fra Gmail, og så ville den kommet i retur tilbake til samme konto. Da er Gmail så lur eller slem at den skjuler den. Fordi at du hadde sendt e-posten selv, og når du fikk den i retur, så tenker de at du trenger ikke se den. Vær obs på det at hvis du sender fra Gmail til en liste som du har satt opp til å sende tilbake til deg, så ser du ikke e-posten. Gmail bare skjuler den. Jeg aner ikke om Hotmail gjør det samme.
Så vi prøver å sende en e-post til den der, test fra lokalt. Hei som vanlig, eller hva det ble. Send. Da håper vi den kom frem her. Der er den gitt. Og nå kommer det. Den her var altså sendt fra meg på hans LPC, og den var sendt til den lista. Men hva er return pathen på den her? Da kan vi se på originalen, eller vi kunne ha prøvd å svare på noe. Så skal dere se verb in action. Her. Og det her håper jeg at dere prøver å skjønne litt grann. Så den første biten, det er navnet på lista. Og så den neste biten er at det er en melding som du skal svare på. Og så er det melding 1, den første meldingen som var sendt på lista. Og så er det hvem den var sendt til. Så på grunn av den informasjonen der, så vet du alltid hvem meldingen var sendt til. Så samme hvor mange ganger den har blitt videresendt, og du får en feilmelding som du ikke aner hva er, så står det her. Jo, det er den der adressen her, hans@gmail.com, som det er et problem med, hvis du får en feilmelding tilbake. Så det her er VERP. En Variable Envelope Return Path. Så skjønne, teste, kos dere. Prate mer enn nok om det her. Så går vi gjennom Apache. Kanskje vi gjør det på labtimen allerede i morgen. Det hadde vært gøy. Kan vi ta opp det vi gjør der også? Ja. Er det noen som lurer på, kanskje litt på fasiten nå? Takk for oppmøtet.